Jeg jobber som juristdirektør og compliance officer i Talos Norge, og har et relativt omfattende compliance-regime. Jeg er også leder av bedriftsjuristene, som består av jurister og advokater i privat næring. Vi har i år, som vårt første år, hatt fokus på CSR, CR, compliance, samfunnsansvar. CSR står for Corporate Social Responsibility, som også blir skrevet som CR, Corporate Responsibility, og noen snakker om compliance, eller compliance. Det er mange begreper. Jeg skal i hvert fall snakke litt om samfunnsansvar, og litt om den etiske dimensjonen i det. Hvordan defineres samfunnsansvar? Dette har jeg hentet fra vårt årsmøte i mai, hvor Agendum Kommunikasjon hadde en definisjon som jeg synes er veldig bra. Og det er rett og slett integrere sosiale, miljømessige hensyn i sin daglige drift og forhold til sine interesser. Samfunnsansvar innebærer hva bedriften gjør på en frivillig basis utover det å overholde eksisterende lover og regler i den land man opererer. Og her er vi ikke sakens kjerne. Vi skal alle overholde lover og regler. Det har vi på en måte tatt for gitt. Det er ikke alltid at det er gitt. Og mange av de etiske problemstillingene kommer ofte på, kan jeg gjøre det? Hvordan tolker jeg den forskriften? Hvordan tolker jeg loven? Samfunnsansvar er noe mer. Samfunnsansvar går utover det. Det går kanskje utover på at man planlegger driften eller av en bedrift, slik at ansatte går vekk fra å bruke bil til å bruke kollektivt, altså et miljømessig perspektiv. Det kan være at man sponsor, holdt på å si, Røde Kors, Redd Barna, sånne ting. Det kan være en verdikjede nedover i leverandørkjeden, hvor du da legger vekt på å bruke bedrifter som gir mer enn minimumslønn til arbeiderne i Afrika, Asia og andre steder. Problemet med samfunnsansvar er at det er veldig vidt, og det er veldig uklart noen ganger. Jeg skal prøve å si noe om det. Vi har et veldig viktig instrument som heter UN Global Compact. UN Global Compact, jeg vet ikke om det er så veldig kjent, men det er et av de regimene hvor man går litt lengre enn lov og regler. UN Global Compact er frivillig. Thales, en av mange bedrifter, har sluttet seg til denne her, og har fire hovedprinsipper. Det ene er human rights, det er labor standards, environment og fight against corruption. Så kan du si at i Norge så er kanskje labor rights ikke et problem. Human rights ei heller. Miljø, ja, for noen bedrifter så er det en utfordring. Men det er korrupsjon som er den store utfordringen, som jeg tenkte å si litt om. Vi har straffelovens 276a og b, som dere selvfølgelig kjenner på rams, om korrupsjon. Som også kommer etter hvert i ny straffelov fra 2005, men den er ikke trådt i kraft ennå. Det som er viktig med korrupsjonsbestemmelsen i Norge, som kom i 2003, det er at det gjelder ikke bare offentlig og privat. Det gjelder også mellom offentlige og mellom private. Så det er ingen skille i 276a hvor du hører hjemme. Det er en særbestemmelse i 276b som går på offentlige tjenestemenn, som går på grov korrupsjon, hvor det er et viktig element. Men korrupsjon er korrupsjon uavhengig hvor du befinner deg. Det som er vår utfordring noen ganger, det er det bare loven som gjelder, eller er det andre ting? Vi ser fra vår bransje i forsvarsbransjen det at vi har i tillegg til norsk lov, så har vi en del internasjonale prinsipper. UN Global Compact er en. Jeg har en rekke andre tiltak, ISO-standarder, som kommer innenfor samfunnsansvar, som gjør at du har et sett med regler i tillegg til lov som du må forholde deg til. Og så har du da selvfølgelig myndigheter. De fleste kjenner kanskje til at vår kunde, Forsvarsdepartementet, i 2005-2006, på bakgrunn av korrupsjon eller
underslag i Siemens-saken og et par andre saker. Nedsatte Dalseid-utvalget 1 og etter hvert 2. Som et resultat av de nye straffelovsbestemmelsene. Men også som et resultat av å rydde opp. Og på basis av det så kom det da like etterpå etiske retningslinjer for hvordan man skulle samhandle med næringslivet. Og det er ikke det legger skjul på at det var en pendel som gikk fra ene ytterpunktet til andre ytterpunktet. Plutselig så ble samkvem mellom offentlige tjenestemenn og industri uglesett. Jeg sa at det er liksom at man inviterer folk fra det offentlige, så husk å ta med egen nistepakke og egen kaffe og vann hvis du trenger det. Du får ingenting hos oss. Og selv da så var det litt bekymret om de kunne komme til lunsj. Så det har vært en voldsom dreining, og det er kanskje en av de tingene som mellom offentlige tjenestemenn og private, hva slags samkvem kan vi ha? Kan vi ha samkvem? Skal vi kunne kommunisere uten å bli mistenkeliggjort? Viktige dilemmaer. Og så har vi media. Så har vi Aslak, som følger med og setter agendaen. Alt dette her må en privat næringslivsbedrift forholde seg til, og dere. Og vi pleier ofte å si at det er i vår interesse å påse at vi oppfører oss så korrekt som mulig, at vår kunde ikke kommer for et problem. For det slår tilbake igjen. Det er kanskje en ny holdning som etter hvert vokser frem, og det er en dramatisk endring i forhold til hvordan man kanskje gjorde forretning for 10 år siden. Jeg tror nok at det er viktig at vi ikke er passive. Vi er nødt til å være aktive og unnvike et problem, og gjemme problemet og håpe at det går vekk. Det er antageligvis det verste du gjør. Og som sagt, etikk er et bærende element, uavhengig av hva slags område du befinner deg innenfor. Innenfor vårt compliance-regime i Thales, vi har 9-10 felter, alt fra skatteavgift, HR, miljø, korrupsjon, vi har eksportkontroll, og så videre. Men det gjennomgående elementet i alle de områdene som vi rapporterer opp til Paris, så er etikk et bærende element hele veien. For å unngå å komme i konflikter, så må du etisk forholde deg til hva slags regler skal du ha. Og ikke bare hva slags regler du skal ha og forholde deg til, men hvordan du skal bruke de. Hvordan du skal være sikker på at du forholder deg på en korrekt måte. Og hvis du går fra reglene, hva slags omdømme vil du at utenomverdenen skal se på deg når du faktisk anvender de lover og regler du skal følge opp. Så etikkens effekt er utrolig viktig. Og jeg har da tenkt å bruke den siste sliden, jeg tenkte å være kort i dag, på hvorfor god etisk ledelse er helt avgjørende. Det var noe her om varsling. Varsling er ikke et problem hvis du har en administrerende direktør som er opptatt av å få greie på ting som er et problem. Varsling er nok å gå til din administrerende direktør og si, hør nå her, jeg tror vi har et problem. Hvis derimot toppledelsen ikke er interessert i å ta tak i problemer, da har du en utfordring. Så det starter helt på toppen. Har du en god administrerende direktør eller leder, så er dette egentlig ikke et problem. Så de varslingsutfordringene man kanskje står overfor er de gangene hvor toppledelsen ikke er villig til å håndtere problemer som dukker opp i bedriften. Med andre ord, etisk handlemåte skal være en god ryggmargsrefleks. I Thales så har vi jobbet nå de siste to årene, beinhardt med å implementere ryggmargsrefleks. Jeg sitter personen nærmest opp på skuldrene til hver enkelt ansatt, og påser at de går gjennom kurs, at de tar alle moduler, og at du blir spurt ut etterpå, hva synes du? Hva synes du om spørsmålene?
Hvordan forholder du deg til de problemene du blir satt ut, eller håper du satt overfor? Og noen synes dette her veldig enkelt, andre synes det veldig vanskelig. Men vi ser en dreining i kultur over tid. Det som et kulturelt isberg, du kan ikke snu det med en gang, men du må bare jobbe og jobbe og jobbe for å på en måte klare å snu skuta. Og så det ikke til å legge skjul på da, at pisken her, den ganske grei. Ja, det FOA, paragraf 1110-1E og 2012-1E. Les den nøye. Dette her faktisk et lite dilemma. Hvis du da blir dømt for korrupsjon, tilsvarende, så du da forhindret av å delta i offentlig anbud. Det står ikke hvor lenge. Det står ikke om det ett år, om det tre år, om det fem år, om det ti år. Det litt vanskelig faktisk å forholde seg til. Men det en skal-krav i forskriften for offentlige anskaffelser, at en leverandør, hvis han blir dømt for korrupsjon, så skal han ikke få lov til å delta. Og for bedrifter som da har sin hovedomsetning mot det offentlige, og sektoren offentlig, både med kommuner og stat, utgjør en del milliarder per år, så klart dette her veldig viktig. Dette pisken mot næringslivet, rett og slett. Og den bestemmelsen sånn, bruker jeg internt. Den bruker vi, mine kolleger i andre firmaer, internt. For å si at du hører noe her. Hvis vi blir dømt for korrupsjon, så dette konsekvensen. Har du da en forretningsmessig incitament til å overholde det? Svaret selvfølgelig ja. Men det en eye-opener. Og jeg tror at dette som ledd i den kulturelle isberget som nå begynner å dreie og fokuset. Men det starter hos den enkelte, og det starter hos toppledelsen. Hvis du ikke får med deg toppledelsen, hvis du ikke har adgang som jurist eller som compliance officer eller en annen jurist mot toppledelsen, så kan det være vanskelig. Men det viktig at det starter på toppen, og at man har et felles mål og et felles fokus for dette. Det var det jeg hadde tenkt å si.